Ja, jeg synes det er veldig gøy å gå på Charlottenlund. Jeg trives veldig godt her. Jeg har veldig mange venner og føler det ganske godt samhold og sånt. På Charlottenlund så er det veldig bra skolemiljø. Mye kule folk. Jeg synes miljøet på Sja er flott. Det er mange fine elever som jeg kommer godt overens med. Jeg har valgt koder fordi jeg liker å tegne. Jeg liker å holde på med grafisk design, og det er noe jeg har lyst til å jobbe med. I år så har vi holdt på med en god del forskjellige ting. Vi har nylig holdt på med film og appdesign, men akkurat nå så holdt på med en sånn historisk podcast. Jeg valgte å gå på drama fordi at jeg har en veldig stor interesse for teater. Og så fikk jeg vite at jeg kan gjøre det på videregående også, samtidig på studiespes. Valgfagene jeg tar er IT og biologi. Det er de to fagene jeg liker best. Jeg går på bygg fordi jeg synes det er nyttig å lære seg et håndverk. Fordi vi kommer til å trenge mer håndverkere. Jeg ville anbefalt folk å gå på sjakk, fordi det er et veldig bra miljø her, og du kommer til å kose deg på skolen. Velkommen til Charlottenlund videregående skole. Navnet mitt er Anne-Sofie Hunstad og jeg er fagleder på skolen. Og nå er vi i kantineområdet på Charlottenlund med flotte og mye uteområder rundt oss og gode kollektivforbindelser. Vi er ca. 1200 elever fordelt på 4 utdanningsprogram for studieforberedende og 6 yrkesfaglige utdanningsprogram. Og i tillegg så har vi innføringsklasser for minoritetsspråklige, og vi har ca. 250 ansatte. Skolen vår er bygd i 2012 og har moderne, lyse og trivelige lokaler. Og hjertet i skolen, det er kantina vår, som serverer nydelig hjemmelaget mat, salatbar og varmrett hver dag, og som er kjempegod til å se dere ungdommene. Og i tillegg så har vi gratis havregrøt hver morgen før oppstart. Vi har egen idrettshall, spinningrom, styrkerom, sandvolleyballbane, kunstgressbane og joggeløypa. Og i tillegg så skal alle elevene ha en friluftsopplevelse i løpet av skoletiden. Og skolen deltar også i turneringer i fotball, volleyball og håndball. Mottoet til SHA er talenter i vekst. Alle er gode på nå. Og ved å utvikle talentet til hver enkelt av dere, så skal vi gjøre vårt aller beste for at dere skal oppleve å få en best mulig opplæring og i et skolemiljø som skal oppleves trygt og godt. Vi har 2 viktige mål. Alle skal fullføre den utdanningsløpet de har startet på. Og vi skal være en skole fri for mobbing, diskriminering og trakassering. Det er vanskelig å ta valg når man er 15-16 år. Og det er lov å velge feil. Og hvis du oppdager det tidlig, så kan det hende at vi får rettet på det. Hvis ikke, så har du rett på et omvalg året etter. Rådet vi kan gi deg nå, det er å lytte til ditt eget hjerte og de interessene du har. Det er ditt valg. Opplevelsen av et trygt og godt skolemiljø er viktig for at du skal trives og bli motivert til å lære. Og det er vårt felles ansvar. Alle våre VG1-elever deltar i et program som heter VIP-makkerskap. Der legger vi til rette for at alle skal få minst 1 venn i klassen ved oppstarten. Og dette følger vi opp gjennom kontaktlærer og elevtjeneste. Og for dem som må bo på hybel, så arrangerer vi en bli kjent kveld dagen før skolestart, der dere sammen med foresatte
og eller en venn, bli kjent med skolen, møte elevtjenesten og får pizza. Vi arrangerer også månedlige aktivitetsettermiddager med aktiviteter i idrettssalen, leksehjelp, ulike spill, gaming, strikkekafé og andre aktiviteter, eller bare prating, og så spiser vi noe godt sammen etterpå. For å prestere så er det også viktig å ha det artig. Derfor liker vi innimellom å overraske dere med noe godt om morgenen. Plutselig kan det skje noe, og dere vet aldri når. Og før jul har vi en volleyballturnering der alle klasser kan delta. Like etter oppstart så planlegger vi en tverrfaglig innovasjonscamp for alle VG1-elever. Vi er også en universitetsskole der vi sammen med NTNU hele tiden jobber for å bli bedre på opplæring i samarbeid med det største og beste universitetet i landet. Og like viktig er samarbeidet med lokalt og regionalt næringsliv, som kommer dere elevene til gode gjennom faglig styrking, praksisplasser og lærlingeplasser. For oss er det viktig å tilrettelegge for elevdemokrati og elevmedvirkning. Det betyr at vi legger til rette for et aktivt elevråd, best mulig OD-oppslutning og at elevene oppmuntres til å delta på møter i regi av elevorganisasjonen. Elevrådsstyret har jevnlige møter med ledelsen, og elevene er representert i skoleutvalg, skolemiljøutvalg, AMU og kantineutvalg. Og skolehelsetjenesten er til stede hver dag. Vi vil gjerne ha deg som elev. Og for å gi deg best mulig informasjon og best mulig svar på de spørsmålene du lurer på, så har jeg med meg et panel bak her. Og husk én ting. Du kan spørre oss når du vil. Du kan ta kontakt med oss når du vil, og du kan chatte med oss under hele denne sendingen. Så la chatten gå. Og dem jeg har med meg, det er Monica fra elevtjenesten. Det er Jason fra MK og informasjonsteknologi. Det er Carl og Tuva fra teknikk og produksjon. Det er Kjell Arne og Martine fra bygg og anlegg. Det er Elisabeth fra frisør, blomster, interiør og eksponeringsdesign og håndverk, design og produktutvikling, og ikke nok med det, også kunst, design og arkitektur. Tone fra salg, service og reiseliv. Fredrik fra musikk, dans og drama. Og Julie fra Studiespes. Så da overlåter jeg ordet til Monica fra elevtjenesten. Ja, hei. Som sagt heter jeg Monica. Jeg er rådgiver på elevtjenesten her på Charlottenlund videregående skole. Skal bare gi dere litt kort informasjon om hva elevtjenesten driver på med her. Elevtjenesten jobber med ulike forhold som påvirker skolegangen til alle ungdommene som er her. Det kan dreie seg om læringsmiljøet, faglige og sosiale utfordringer, utdanningsvalg og videre yrkesmuligheter. Elevtjenesten består av miljøveiledere og rådgivere og spesialpedagoger. Mange av dere kjenner til rådgivere og spesialpedagoger fra ungdomsskolen, så det skal jeg ikke si så veldig mye om her. Men jeg har lyst til å si litt mer om miljøveilederne som vi har her. Miljøveilederne er fagpersoner som har sosialfaglig utdanning. De har stort fokus på å være ute på skolen, overalt på skolen der elevene er. Så det er veldig viktig for deg å bli kjent med alle elevene som er her. Oppgaven deres er å bidra til et trygt og godt skolemiljø og gi støtte til elever i opplæringen. Miljøveilederne kan være knyttet opp mot enkeltelever, eller opp mot klasser, eller opp mot hele avdelingen. Vi er heldige her på Charlottenlund videregående, for vi har mange miljøveiledere. Så det er noe som skolen har valgt å satse på. Vi har en butikk her på skolen som heter Schaffel, som drives av miljøveiledere. Dette er en base som skal være en trygg og god base for alle elever på skolen. Det er en plass elever kan gå hvis de trenger å snakke med en voksen, eller bare for å slappe litt av.
Det er alltid en miljøveileder tilgjengelig på butikken når den er åpen. Vi i elevtjenesten vi samarbeider tett med PP-tjenesten og med skolehelsetjenesten. Både PP-tjenesten og helsesykepleierne har kontor her på skolen. I tillegg så samarbeider vi tett med andre hjelpeinstanser utenfor skolen, som helsevesen, politi, opplæringskontor, NAV, Trondheim kommune og så videre. I overgang fra ungdomsskole til videregående skole så samarbeider vi tett med ungdomsskolene. Dette for å sikre en god overgang for elever fra ungdomsskolen og over til videregående. I tillegg så har vi en minoritetsrådgiver i elevtjenesten. Det er en rådgiver som jobber spesifikt opp mot minoritetsspråklige elever. Dette er en prosjektstilling nå, men vi håper at det vil fortsette. Om dere vil ha mer informasjon om elevtjenesten, så finner dere det på skolens hjemmeside. Der finner dere også informasjon om hva slags rådgivere som hører til de ulike avdelingene, så det er mulig å ta direkte kontakt på telefon. Utover det så kan dere stille spørsmål på chatten i dag, så skal vi prøve å svare så godt vi kan. Takk. Navnet mitt er Jace Rudy, og jeg lærer på informasjonsteknologi og medieproduksjon. Jeg skal forklare litt om hva vi holder på med. Vi lærer bort ideutvikling og kreative problemløsninger, forskjellige form for brukerstøtte, nettverk, IT-sikkerhet og programmering, innholdsformidling og historiefortelling, foto, film og grafisk design, og kommunikasjon og markedsføring. Hvis du er interessert i EM, bør du egentlig ha mange forskjellige egenskaper, men hvis du er kreativ, har en interesse i IT, trengs ikke noe fra før, men det hjelper å ha interesse i nettverk og programvare, interesse i visuelle uttrykksformer, nøyaktig, glad i å prate med folk, og glad i å løse problemer, lage ting, fikse ting, mekke med ting. Opplæring i skolen, du går første år, og da er det en kombinasjon med informasjonsteknologi og medieproduksjon. Så du får både IT og medie sammen. I år nummer to, da spesialiserer deg. Da velger du informasjonsteknologi eller medieproduksjon. Da ser du den hele løpet, og da er det fra tredje år og fjerde året er det som lærling ut på bedrift. Og da kan du velge å gå IT-driftsfag, IT-utviklerfaget, eller du kan også velge påbygg til generalkompetanse. Det er innen IT. Da har du også den mediesiden, hvis du har valgt medie i VG2, mediedesignfaget, medieproduksjonsfaget, medieteknikkfaget, og da har du også mulighet til å ta påbygg til general studiekompetanse. Vi tar inn 30 elever, og da er det både informasjonsteknologi og medie. Så vi skal være den eneste skolen i fylket som skal ha både VG2 for informasjonsteknologi og VG2 for medieproduksjon. Her er litt av de tingene som vi holder på med i år, og som du kan bli god på. 3D skriving, 3D modellering, programmering, spillutvikling, dronekjøring, droneutvikling også er mulighet, streaming, flere kameraproduksjon, fotografi og grafisk utvikling og grafisk design. Og her er vi
håper at så mange som mulig er interessert og søker linje her. Her er to elever som er med, og de skal snakke litt om hva de har holdt på med i år. Ja, vi kan starte med hvorfor du valgte. Ja, hei, jeg heter Maria. Jeg valgte å gå informasjonsteknologi og medieproduksjon på grunn av at jeg er interessert i å holde på med foto og film. Og litt fordi at jeg hadde lyst til å møte nye folk og en ny plass. Og så ønsker jeg også å være lærling. Ja, det vi har holdt på med så langt i år er jo vi har holdt på med å ta bilder, vi har laget noen kortfilm. Vi har også satt opp nettverk på klasserommene våre. Vi har satt opp PC-en vi skal bruke og har brukt. Vi har holdt på litt med programmering, vi har litt webdesign og litt app-utvikling. Og så har vi vært innom spillutvikling også. Ja. Brettspill. Ja, brettspill har vi begynt på nå. Hei, jeg heter Tuva, og jeg lever VG2 på industri og teknologi. Første året så gikk jeg TIP her på Charlottenlund. Og VG1 er som et slags grunnkurs for alle mulighetene til VG2. I løpet av VG1 så var vi borte i mange forskjellige områder, som elektro, 3D-printing, 3D-tegning, sveising, dreying, sliping og fresing. Og på VG2 så er det hele 18 linjer man kan velge mellom. Her på Charlottenlund så har vi to av de linjene, og det er maritimt og industriteknologi. For meg som går industriteknologi, så holder vi for det meste på med CNC, vedlikehold av maskiner og dreying og sveising. Det fine med TIP er at det er så utrolig mange yrkesretninger man kan ta fagbrev i. Det er faktisk den linja med mest sluttkompetanser. Og man kan utdanne seg fra alt som matros til yrkessjåfør til industrimekaniker. Og i løpet av både VG1 og VG2 så får man vært på utplassering i bedrift, enten en gang i uka eller tre hele uka, sånn som vi gjorde på VG2. Og da kan man dra på bedrifter som NTNU, Kongsberg, Tine, Nidar og Tines. Og da får man jo opplevd hvordan det er å faktisk være utplassert og jobbe ute i bedrift, og det er jo ganske deilig. Men jeg vil si at det er helt feil å si at TIP begrenser mulighetene, for det er derimot en dør til så utrolig mange forskjellige muligheter. Så om man er litt ekstra praktisk anlagt, eller interesserer seg for faget, eller om man har ambisjoner om å utdanne seg videre, men vil ha med praktisk bakgrunn, så kan teknologi og industrifag absolutt være det rette for deg. Ja, da skal jeg snakke litt om mulighetene på teknologi og industrifag. Det er utrolig mange valgmuligheter med dem. Jeg ser ikke hvor jeg er igjen. På VG2 så har vi 18 muligheter, linjer, som kan søkes i Trondheim. Det har vært enklere ut. Jeg har uthevet de VG2-linjene som er mest aktuelle for oss som er i Trondheim her. Det er bilskade, lakk, karosseri, industriteknologi, kjøretøy, maritime fag, transport og logistikk. Ellers er det 18 VG2-kurs du kan søke på fra VG1 teknologifag. Transport og logistikk, der er det kjøretøy, store kjøretøy, buss, lastebil og så videre. Det er et enormt behov for folk der.
og vi har opplæringskontor, tett kontakt med dem. De holdt det på for tida på tidligere videregående. De skal komme til Charlottenlund etter hvert. Bilfagene, der er det også stort behov for folk, innen både lette kjøretøy, tunge kjøretøy og reservedelsfaget. Billakkerer og sjåfør, det er utrolig mange muligheter. Maritime fag, maritim næring har også behov for folk. Da har vi da Charlottenlund videregående skole har maritime fag, og det går da mot matros og motormann. Industriteknologi. Bare den linja har over 20 sluttkompetanser etter VG2. Det er også for alle dem som på en måte ønsker å gjøre noe kreativt, så er det store muligheter. Og det er det CNC-faget, det er automatisering og det er sveising. Så er dere i tvil, velg yrkesfag, velg TIP. Lykke til. Ja, navnet mitt er Kjell Arne, og jeg er lærer på bygg- og anleggsteknikk, og da har jeg med meg Martine, som er da elev på VG1. Og skal jeg bare åpne, så jeg får vise dere noe her. Når vi er på bygg- og anleggsteknikk, så hvis vi tar bort elektrikeren fra bygning, så har vi resten. Og i dag så har jeg lyst til å vise dere noen bilder, for vi er dem som utdanner morgendagens håndverkere i samarbeid med byggebransjen, bygg- og anleggsbransjen. Og her har vi noen fine bilder fra skolene våre, hva vi jobber med. Til venstre så ser vi at vi er på med å sjekke fallsikring. Vi bygger stillas som håndverkere, også stillasfaget. Vi holder på innen tømrefaget, der vi tar på oss ulike oppdrag. Her til venstre så ser vi et utbygg da, som blir laget på verksted, som igjen blir montert ut på byggeplass. Og til høyre så har vi laget flere busser til barnehager i nærmiljøet. Vi har overflateteknikk på VG2. Vi holder på også med overflateteknikk på VG1 også, men på VG2 så har vi kanskje den eneste linja i hele fylket. Og det er masse muligheter og veldig kreativ linje, som i hvert fall så ser på fergene her. Og så har vi inn i en betongfaget. Nå finner jeg bilder her. Der holder vi på til venstre, så har vi noe forskaling som er bygget der. Inn på verksted, og til høyre så er vi ute på byggeplass. På her er Risvolland borettslag som er på støpen og betong. Kant bortover til. Vi er også inne i murefaget. Her er også ut på byggeplass. Vi varierer veldig da, fra å være inn og være ut. Og til venstre her så holder vi på å legge flis på et bad. Det er nede på IDS-anleggene på Tempe. Og til høyre så er vi oppe på en enebolig oppå stubben da, som er sør om byen her. Ikke veldig mye sør. Og så har vi i tillegg noen spennende prosjekt som vi har startet med i år i samarbeid med ATB, og det er bildet til venstre. Der har vi satt over telt utenom verksted, der vi bygger sånne hvilebrakker for bussjåfører. Og her er det et samarbeid mellom dem som er tømrere og dem som skal bli rørleggere. Så her holder de på å lage et avløpsrør derfra da. Og til høyre så er vi på rørverksted, og ikke oss da som ikke får hvem da, men det blir rørfag da fra høsten på VG2. Og så har vi en annen ting som er spennende vi er med på, og det er på anleggsmaskinførerlinja. Da er vi på Torgårdsletta en dag og kjører anleggsmaskin gjennom opplæringskontoret OCAB og MEF. Veldig artig opplegg. I år ble det dessverre ikke av det på grunn av pandemien, men vi håper at dette løser seg til neste år. Og her er en utsagn elevene sier på BA. Det er mye praktiske oppgaver, det er mindre teori, mer praksis. De lærer mer av å gjøre ting enn å pugge. Ha bruk for det man lærer, se nytten av det, og se sammenhenger i mange yrker. Og jeg minns det siste her nå, stolt og motivert av ting man lager, og det er jo
gode ord som vi lærere er glad I, for da får vi yrkesstoltheten inn I bildet. Så da sitter vi her I studio med Kjell Arne og Martine, og vi svarer da på chat om det noe dere lurer på. Hei, mitt navn Elisabeth Krokstad. Jeg skal snakke litt om to yrkesfaglige utdanningsprogram som før var ett, og det var design og håndverk. Nå heter det frisør, blomster, interiør og eksponeringsdesign, det ene, og det andre programområdet heter for håndverk, design og produktutvikling. Jeg skal forklare dere litt innholdet I det som før var ett utdanningsprogram, som nå to, med denne presentasjonen. Nå har vi VG1, frisør, blomster, interiør og eksponeringsdesign, forkortet med det bokstaven FIBE som vi bruker litt på språket rundt på videregående skole. Vi den ene her I Trondheim som har det grunnkurset. Og så på det grunnkurset for å gå videre på VG2 har vi frisørfag. Det andre programområdet som har vært delt bort fra design og håndverk håndverk, design og produktutvikling. På det VG2-nivået har vi VG2, søm og tekstil håndverk. Det litt vanskelig å gå fra det ene store design og håndverk til det mindre, så derfor så det fint hvis dere kommer med spørsmål underveis, så skal jeg svare opp så godt jeg kan. Det ene grunnkurset vårt, frisør, blomster, interiør og eksponeringsfaget, går da videre til VG2 med fire forskjellige yrker. Det de yrkene som ligger I titelen her, og vi på Charlottenlund så heldige å ha det ene som frisør. Det andre VG2-løpet som vi har I Trondheimsregionen interiør, og det har vi på Tora Storm, som vi I tett samarbeid med, og som vi prøver å videreutvikle det her programområdet. Blomster og eksponeringsfaget har vi også, og da I tett samarbeid med bransjen og næringslivet. Der tror jeg PowerPointen min datt ut, men da bare fortsette å snakke litt. Det nye programområdet som det andre som heter for design og håndverk og produktutvikling, det har fått ganske mange forskjellige VG2 og sluttkompetanser. Skal vi se, det var litt sånn ekkelt her nå, jeg tenkte jeg skulle vise dere. Ja, litt sånn tekniske problemer der, tror jeg kanskje. Men I hvert fall så har vi et VG2-løp på det programområdet, og det VG2 søm- og tekstilhåndverk. Vi det eneste skolen I Trøndelag som kan tilby design, håndverk og produktutvikling. Det har mange, mange forskjellige sluttkompetanser på VG3-nivå, og du kan bli blant annet børsemaker, du kan bli gull- eller sølvsmedhåndverker, du kan bli trearbeider, du kan jobbe med møbelsnekkerfaget, du kan bli skomaker, du kan bli bunadstilvirker, og så videre. Mange forskjellige yrkesfag her som vi forankret I, og som litt av de gamle, gode, tradisjonelle yrkesfagene våre. Det som generelt da, for VG1-løpet vår, for en måte å spesialisere seg litt mot et yrke, det at vi jobber veldig mye med farge. Det den kunstneriske biten I oss, den kreative delen, som gjør at vi blir produktive og gode yrkesfagutøvere. Vi jobber også med tekstur. Tekstur noe som viser overflata på ting. Det kan være Som bildet I mekten her, så har du et krøllet svært hår, og så kan det være noen som har et tynt litt hår som ikke så stort, og det handler om med tekstur og overflate å gjøre. Nå har jeg delt skjermen min på nytt. Får jeg litt sånn eksperthjelp her. Den blar vi litt videre. Og så jobber vi veldig mye med form, ulike former. Vi lærer oss å se på uttrykk, både på kunder eventuelt, I materialer, I verktøy som vi skal bruke for å få til bestemte uttrykk, og så videre. Så det veldig spennende å
artige programområder som vi presenterer og som vi har her på Charlottenlund. Og hvis du har lyst til å velge en av de her retningene her, så må du egentlig være interessert i å være kreativ og vise de prosessene som du får til der. Du må ha lyst til å arbeide med å forme produkter innenfor frisør, blomster, interiør og sømfag. Eller du kan være glad i å tegne, vise og bruke farge og form som grunnleggende ferdigheter. Han må være dagsaktuell, han må være litt sånn moteriktig for å arbeide med dagens trender. Han må være nøyaktig. Alle de her yrkene her krever at man er veldig nøyaktig, spesielt hvis du skal innenfor det her med gullsmed, sølvsmed, urmaker og så videre. Og så må du være glad i å arbeide sammen med andre, og du må kunne jobbe tett med kunder. Det var en liten intro, og vi her på Charlottenlund ønsker dere lykke til med søkning videre til videregående skole. Ta kontakt med oss hvis dere har noen spørsmål. Takk for meg. Ja, mitt navn Tone Høvik, og jeg fagkoordinator og faglærer på salg, service og reiseliv. Hvis du har lyst til å jobbe med salg eller reiseliv, kontor eller sikkerhet, så er dette her riktig utdanning for deg. På Charlottenlund så har vi to VG1-klasser med 15 elever i hver, og på VG2 så skal vi ha tilbudet salg og reiseliv og sikkerhet og administrasjon. 15 elever i hver. I tillegg så har vi et tilbud for elever som vil ta grunnkompetanse, altså få tilrettelagt opplæring. Så hvis du liker å jobbe med mennesker, og du liker å yte service, så anbefaler jeg at du søker salg, service og reiseliv. Til slutt så tenkte jeg skulle vise deg en video som elever og lærere har fortalt hvorfor det er lurt å velge salg, service og reiseliv. Hei, har du lyst til å gjøre noe helt nytt? Hvem er å søke yrkesfag, for eksempel salg, service og reiseliv? Da har du mange spennende jobbmuligheter framfor deg. Du kan ta fra fagbrev i salg, i reiseliv, i administrasjon, resepsjon eller i sikkerhet. Det er masse spennende gode jobber både inn- og utland, med mange, enormt mange karrieremuligheter. Jeg har søkt salg, service og reiseliv fordi jeg ønsker en vei videre innen sikkerhet, mest sannsynlig innen forsvaret, og da fant jeg ut at dette var enkleste vei for å få fagbrev inn. Hei, jeg heter Camilla. Jeg er andreårslærling til Securitas. Jeg gikk på Charlottenlund videregående skole. Under koronatida så er det veldig mye sånn her oppdrag, der vi står på St. Olavs, står på alle inngangene her. Men jeg bruker som regel å være på ATB billettkontroll, og så står jeg litt på rus, så det er dagen går i. Som lærling i Securitas så har du absolutt store jobbmuligheter. Vi satser på lærlingene, og vi ønsker å gi dem en boost. Det er Malin, og jeg er førsteårslærling til Arbeidstilsynet i kontor- og administrasjonsfaget. Her i Arbeidstilsynet så gjør jeg mange ulike oppgaver. Jeg er inn til administrasjonen, dokumentsenteret, organisasjonen og innkjøp og regnskap. Som lærling så vil jeg si det kan være lurt å være blid og positiv. Du er nysgjerrig, du ønsker å lære, du er litt strukturert, du er blid og kan kommunisere med interne kollegaer, men også eksterne kunder og gjester. Hei, jeg heter Lilian og jobber som lærer på utdanningsprogrammet Salg, Service og Reiseliv, som er et helt nytt utdanningsprogram. Våre elever liker at vi har en praktisk tilnærming til fagene, og det prøver vi å få til. Vi knytter fagene våre opp mot mange og spennende prosjekter. Elevene våre her jobber med ungdomsbedrift. Vi jobber mye med prosjekter ut, gjerne mot bedriftsmarkedet.
De jobber med internasjonale prosjekter, kulturopplevelser. Og dette syns de er morsomt, og det gir kanskje en litt mer sånn fargerik skolehverdag for mange. Jeg søkte på sagservice og reiseliv fordi at det kan jeg følge drømmen min. Drømmen min er jo å eie en egen forretning en gang i fremtiden. Og så ja, får man mye praksis og ikke sett på skolen hele dagen. Det liker jeg veldig godt. Jeg valgte dette programrådet fordi jeg ville jobbe med mennesker og ville jobbe innenfor noe i service. Her så sjekker jeg inn gjester, sjekker ut gjester, sørger for at alle gjestene føler seg velkommen og ønsker å komme tilbake. Og gjør andre resepsjonsoppgaver som er viktig for hotellet. Vi håper at du vil søke salg, service og reiseliv. Hei, da er vi tilbake fra Charlottenlund. Og selv om vi nå er ferdige med de yrkesfaglige programmene og skal til med studiet for breddende program, så sitter yrkesfaglærerne klar til å svare på chattene dine. Og dere som nå skal høre på det studieforberedende, dere må bare forberede dere på å sette i vei. Og så er det glede for meg å gi ordet til Fredrik fra Musikk, Dans og Drama. Ja, god dag alle sammen. Jeg heter Fredrik Bjørk. Jeg er dramalærer på Musikk, Dans og Drama her ved Charlottenlund. Og da håper jeg at PowerPointen min har kommet opp her. Så skal vi sette i gang. Når man begynner på musikkdans drama, så begynner man i første klasse med å utforske alle tre emnene, både musikkdans og drama. Og etter det første året, så velger man en retning på hvor man vil gå videre. Her på Charlottenlund, så har vi drama og teater man kan gå videre etter det, og derfor er det naturlig, hvis du har tenkt å gå drama videre, å søke hit til Charlottenlund. I fjor så laget vi en julekalender til jul, hvor vi presenterte mye av det elevene gjør på skolen i løpet av et skoleår. Der ligger det også på Facebook, en Facebook-sida vår som dere kan søke på her under, Dramalinja ved Charlottenlund videregående skole, så kan dere finne en par filmer hvor elevene forteller om hvordan det er å gå på de ulike trinnene, og vise litt fram forskjellige ting vi gjør. Så hvis du er nysgjerrig på hva elevene våre sier, så kan det være fint å se på den kalenderen der. Musikk, dans, drama er et studieforberedende løp. Det betyr at du får generell studiekompetanse av å gå her. Og da vil du kunne søke deg videre på universitet og høgskole etter å ha gått tre år hos oss. Du blir ikke skuespiller eller regissør av å gå på dramalinja, men du ønsker å gå den veien der, så vil du komme et godt stykke på vei. Du må ha litt mer utdanning etterpå, men det er mange kjente skuespillere som Ingrid Bolse Berdal og Mats Bones. De har gått dramalinja, men du må ha mer utdanning etterpå. Men du må ikke jobbe med teater om du, etter at du har gått på dramalinja. Det er mange tidligere elever som blir lærere og ingeniører og psykologer og barnevernspedagoger og mye rart. I fjor så pratet jeg med en barnevernsmedarbeider, skulle jeg si, som sa at hun aldri ville bytte ut årene på drama, for det gir også utrolig mange verktøy i arbeidet med barn og unge. Og det er det veldig mange av de andre yrkene som sier også. En typisk uke på dramalinja består av omtrent like mange timer fellesfag som teaterfag. Du vil kjenne igjen mange fag som norsk, matte og engelsk, for det er det som gjør deg studieforberedt. Men du blir også introdusert til nye fag som teaterensemble, teaterperspektiv og teater og bevegelse. Vi driver mye med utforsking og lek, og det er ikke alltid vi har de rette svarene på alt. Vi prøver og feil, og finner vår vei gjennom det. Og når vi har prøvd og feilet en stund, så skaper vi forestillinger ut av det. Vi har mange fine samarbeidspartnere. I fjor så spilte vi forestilling på Rosenthal Teater, som dere ser bilder av på skjermen her nå. Da var både andre- og tredjeklassen involvert i et meget stort prosjekt. Rett før jul nå så var tredjeklassen på Sverresborg og skapt liv i de gamle bygningene der, som nissa gikk inn i rolle som det.
Og ofte så vi og ser prøveforestillinger på Trøndelag Teater. Vi har fine samarbeidspartner ute i terrenget, skuta si. Det at vi i perioder gjør mye teaterfag, det gjør at vi har mye av til å gjøre... Jeg skal se. I perioder har vi mye å gjøre med teaterfagene. Da det travert der, fordi vi lager forestilling. Men da det ofte travert etterpå også med fellesfagene. For da tar vi ofte og roer litt ned på det. Det kan være travert å gå på drama. Men det travle gjør at det ofte givende, disiplinerende og veldig morsomt. I teaterfagene så vil du møte mange måter å jobbe med teater på. Først og fremst så blir du å jobbe som skuespiller. Men man kan ikke spille teater uten scenograf, regissør, uten å lys og lyd på plass, jobbe med kostymer. Gjennom de mange fagene våre så vil du møte og prøve ut mange sider av teatret. Mange som har gått til oss har oppdaget noen år etter de har vært hos oss hvor nyttig det kan være og kun de ulike sider av det yrket de da har fått. Kreativitet, samarbeid, samhold. Det å lære seg noen knep om hvordan man skal presentere noe, er bare noen av de verktøyene man setter igjen med til slutt. Om det er noe du lurer på om dramalinja, så kommer jeg til å sette her og svare på spørsmålet over kvelden på chatten. Så er det bare å ta kontakt med oss via Facebook-siden vår om du har noen spørsmål. Og så håper jeg at jeg ser deg til neste år på dramalinja. Vi ses! Hei, mitt navn Elisabeth Krokstad, avdelingsleder for kunstdesign arkitektur her på Charlottenlund videregående skole. Jeg skal ta dere med gjennom en liten reise her som lærerne og elevene har lagt frem som jeg kan presentere for dere. Alle bildene vi ser i denne presentasjonen elevarbeidet fra kunstdesign arkitektur her på Charlottenlund. Og da spør de oss, hvem vi, og hvorfor skal du bli med oss? Kunstdesign og arkitektur ved Charlottenlund skole er et ganske stort team. Vi har VG1, VG2 og VG3. Teamet vårt består av per dags dato 4 lærere og ca. 75 elever. Vi har flere ulike verksted. Vi har groverksted, der vi holder på med tre, metall, keramikk og så videre. Og så har vi et tegneverksted, der vi har stafilet og keramikkrom, der vi har ovner der vi kan... Der vi kan brenne og lage forskjellige uttrykk i keramikk som da er harde materialer. Og så har vi fotostudio der elevene jobber masse med bilder, med film og med farger, komposisjoner og den type arbeid. Dette er et veldig kreativt team som aldri står stille. Det er alltid noen nye spennende prosjekter på gang, samtidig som de er veldig flinke til å få opp ekskursjoner. Det ene bildet her, der vi ser snø og oransje vester, da de på Oppdal i Skiferbrudde oppå der, der vi har hatt et samarbeid med den bedriften de tre siste årene. Det ønsker vi å fortsette med. Kunstdesignarkitektur er jo et studieforberedende program som har kunstdesign og arkitekturfag som programfag. Det første året så har de 10 timer med programfag, eller verkstedfag, hvis vi kan kalle det. På VG2 har de 10 timer pluss 5 timer valgfrie programfag. Og på VG3 så har de 10 timer pluss 2x5 timer valgfrie programfag. Det er bare en liten sånn skisse sånn at dere får et lite innblikk i det. Og resten av timene på KDA, som er forkortelse av kunstdesign og arkitektur, er da fellesfag. Her er en litt sånn grovskisse av hvordan hverdagen til en VG2-klasse kan se ut. De gule markeringene her er da verkstedfaget, kunstfaget. Og som dere ser så er det antallet som lå inn her, både i forhold til valgfrie fag og de fagene vi har. Midt på dagen da har vi 45 minutter med lunsj, og så vi starter vi 7:45 og er ferdig 15:40. Her er noen bilder, skal vi se hvis jeg går litt tilbake der.
ifra verkstedet vår, og her ser dere at det ganske stor allsidighet I både I forhold til tegning, I forhold til formgivning av ulike materialer. Det brukt tre, det brukt metall, det brukt keramikk. Vi fremme med symaskiner. Ja, det virkelig mye skapende arbeid de holder på med på kunstdesign og arkitektur. Og på VG2 da, så har de 15 timer praktisk arbeid I verkstedet I uka. Mange forskjellige prosjektperioder, og det ofte en eller flere oppgaver samtidig. Her ser vi bilder av noen elevarbeider på ulike prosjekter. Spennende, og jeg håper jo at det blir sånn at vi kan invitere dere inn, sånn at dere kan få komme inn og se på det her etter hvert. Det vil vi fryktelig gjerne. Og hva det egentlig elevene må lære I disse timene når de holder på sammen med læreren sin I verkstedet? De lærer å lage egne kunstneriske uttrykk. De skisserer, de tegner, de maler, de leker seg, de utfolder seg. De jobber både I to- og tredimensionale uttrykk. De lærer masse om ulike materialer. Hva det som beegner seg best for et uttrykk? Hva skal vi lage? Hva må vi ha? Hvordan vil vi at det skal se ut? Rett og slett så jobber de ivrig med designprosesser. Og de bruker de prosessene for å løse ulike oppdrag. Elevene eksperimenterer med arkitektur og romdesign. Hva mulighetene med en studiekompetanse for elevene for forberedt på høyere utdanning? Og kan søke på de fleste høyskoler og universitet I inn- og utland. Elevene spesielt forberedt til å gå videre på kunst, design og arkitektskoler. Og hvorfor velg KDA? Fordi at det her liker du å holde på med. Og fordi at du liker å være sammen med andre som kanskje har like interesser som du selv. Oppdag og forstå nye ting. Og få arbeid I nye lokaler og verksted. Og få lov til å arbeide med medelever og flinke lærere. Som også liker kunst, design og arkitektur. Det en fin motvekt til fellesfaget. Studiekompetanse som ikke gjelder bare for kunst- og designskoler, men for høyskoler og ellers, og lære å arbeide prosjektmessig. Øv på kreativiteten. Få til formidling. Hvis dere har spørsmål, jeg skal sette og svare på chatten, men de ganske aktive både på Facebook og på Instagram, og der kan dere gå inn og se på prosjekter som dere lager, og kan også stille dem spørsmål, så vil både elever og lærere svare dere opp der. Takk for meg, og lykke til med innsøking. Mitt navn Brunete Skjære, jeg fagkoordinator på medier og kommunikasjon, et studieforberedende utdanningsprogram som vi har her på Charlottenlund. Vi byens, og sannsynligvis en av Norges største medieavdeling I Norge, og det skal dere lære litt mer om nå. På studieforberedende så det litt på samme måte som alle andre studieforberedende fag. Vi har på VG1 10 timer med programfag. Og da litt sånn av fokus for oss, praktisk og bittelitte grann teori I tillegg. På VG2 da har vi 10 timer med programfag, og så får vi enda 5 timer med valgfag. På VG3 da har du fortsatt de samme 10 timer med programfag, og så kan du ha opp til 10 timer med valgfag. Og de her valgfagene som jeg snakket om, det da bilde, og der kan det være både foto eller film, grafisk, lyddesign, tekst,
medieutvikling og mediespesialisering, som et VG3-fag. Og det som spesielt med Charlottenlund videregående skole og mediekommunikasjon her, at vi en av de få skoler som kan tilby alle, så å si alle valgfag. Og det selvfølgelig en kjempepluss. Er du interessert i noen av de valgfagene som her, så er det stor sjanse for at du kan ta det faget på Charlottenlund. Det samme trenger ikke nødvendigvis å være riktig på andre skoler. Hvem vi? Vi 15 lærere pluss en avdelingslærer, så det vil da si at vi et veldig stort avdeling med veldig mye kompetanse. Vi har nesten 200 elever. Og så har vi ansatte som har kompetanse både innenfor foto, film, vi har journalister med oss, vi har grafisk designere, illustratører, vi har noen lærere som jobber med VFX, spesialeffekter på film, lyd, webdesign, IKT, radiojournalistikk, og så videre og så videre. Så her er det mye kompetanse å ta av. Er det ikke delt? Vi skal se det også vises det som at presentasjonen er sånn, ikke lysbildefremvisning. Ja, skal vi se. Det ser ut som vi har litt sånn tekniske utfordringer her. Er fortsatt vanlig presentasjon? Ja. Nei, men vi tar det som det er. Det er ikke noe verre enn så. De aller fleste, vi legger det ut PowerPointen etterpå hvis det skulle være problematisk. Når det gjelder fastsettet på Skjermedia, så er vi en avdeling som er bygd helt fra bunnen av for å ha medier og kommunikasjon. Så vi har en TV-studio, vi har radiostudio, vi har 3 fotostudio, 8 forskjellige redigeringsrommene, vi har plotter og utskriftsfasiliteter. De fleste av de plotterne, som de roll-upene som dere ser her på skolen i dag, er laget av elevene våre. Vi har et grafisk verksted, og så har vi også et produktfotostudio. Så vi har jo fantastiske fasiliteter her på Charlottenlund på medier og kommunikasjon. Og så er vi veldig opptatt av å jobbe med oppdrag. Så vi har noen sånne faste samarbeidsavtaler, blant annet med Trondheim Kammermusikkfestival, så der er det både foto, og så har vi også samtidsproduksjoner som vi er involvert i. Vi har samarbeid med NEP, som har blant annet ansvaret for å streame kampene til Rosenborg. OTEC, Femundløpet, den første filmen dere så nå i starten, det var en del av prosjektet med Femundløpet. Der er vi opp med nesten 45 elever hvert år, for å produsere innhold og masse forskjellige andre type ting. Så har vi også samarbeid med Medielab, NTNU og Høyt og Lavt hadde vi også et samarbeid med. Internasjonalisering er også viktig. I det miljøet vi jobber med på mediekommunikasjon, så er det viktig at vi har flere internasjonale, har internasjonalt fokus. Så da har vi avtaler med en videregående skole i Köln, som vi sender elever til. Og så har vi også vært involvert i Be Green, som en internasjonal filmfestival i Portugal, der vi blant annet har vunnet 2 ganger. Og så har vi også en del samarbeidsavtaler, for som dere så tidligere, så har vi også yrkesfag på samme avdeling, så der har vi 20 forskjellige mediebedrifter i Trøndelag som vi samarbeider med for jevne oppdrag, har hospitering, lærlingperiode der, bedriftsbesøk, og så har vi noen ganger også bedriftene her på skolen for å drive opplæring. Da håper jeg at neste år så ser vi det her. Skulle det være noen spørsmål, så er vi tilgjengelig på chat hele tiden. Så spør i vei. Vi er veldig gode på Steelfish. Ja, hei, mitt navn er Julie, og jeg skal fortelle litt om hvilke muligheter dere har hvis dere velger studiespesialisering her på Charlottenlund videregående. Og for å si det litt kjapt først, det her kjenner dere sikkert det fra før, så er det studiespesialisering som er den linja som gir deg studiekompetanse for alle studier etter videregående. Og på lik linje med de andre studieforberedrende linjene, så består vi av både fellesfag og programfag. Og hvis dere ser på det bildet her, så er det som er markert i gult, det er fellesfag, det er fag alle de studieforberedende linjene skal ha. Mens de hvite feltene nederst, det er programfag som dere kan velge selv ut fra hva dere er interessert i. Og på Charlottenlund, vi er jo en så stor skole, og vi har mange elever, og det gir oss veldig mange muligheter. Og en av dem er at dere kan velge programfag allerede på første året. Det betyr at dere tar ett fag ekstra, 5 timer i uka,
men til gjengjeld så kan dere velge bort et fag på VG2 eller VG3. Og fagene dere kan velge mellom i førsteklassen, det er enten breddeidrett, her får dere lære mer om mange ulike idretter, eller dere kan velge toppidrett fotball, her er det en fordypning i fotball og hva det vil si å være profesjonell fotballspiller. Eller dere kan velge realfaget, teknologi og forskningslære, da går dere i en egen forskningsklasse. Det vi synes er veldig fint med vår forskningsklasse her på Charlottenlund, det er at skolen har ikke bundet opp hvilke andre programfag dere må ta. Det velger dere helt selv. Og når dere kommer på VG2, så skal dere velge ulike programfag. Og her ser dere lista over alle fagene dere kan velge her på Charlottenlund. Og det er veldig mange, og jeg skal ikke gå inn på å forklare mer hva de går ut på i dag. Det har jeg ikke tid til. Men dere vil få god informasjon og hjelp til å velge de fagene som passer dere i løpet av første året. Det er også sånn at vi på Charlottenlund er veldig opptatt av at vi skal velge de fagene dere ønsker, så det er ikke sikkert at alle fagene blir satt i gang hvert år. Det avhenger av hva dere som elever ønsker å ha som programfag. Og så er det her med fremmedspråk, og da har det kommet en del spørsmål om også. Og hvis dere har hatt og fullført fremmedspråk på ungdomsskolen, så kan dere fortsette med fransk 2, tysk 2 eller spansk 2. Hvis dere har lyst til å bytte fremmedspråk, så kan dere bytte til fransk 1, spansk 1 eller russisk 1. Og i begge tilfellene så er dere ferdig med fremmedspråk etter andre klassen. For dere som ikke har fullført fremmedspråk på ungdomsskolen, da kan dere velge fransk 1 og bygge på med fransk 2. Da har dere fremmedspråk til og med VG3. Og det har jo for så vidt blitt sagt allerede, men Charlottenlund er en veldig fin, stor, moderne skole. Og vi på studiespesialisering, vi er så heldige at vi nesten har hele toppetasjen for oss selv. Vi har store områder med mye fint lys. Vi har mange grupperom og gode arbeidsplasser for elevene. Vi har fine, spesialiserte fagrom til kjemi, for eksempel biologi, fysikk. Og det gir gode muligheter for at dere får en god arbeidsdag, og legg til rette for at dere lærer mye. Som det også ble nevnt, så er Charlottenlund en del av universitetsskoleprosjektet, og det merker vi på studiespesialisering. Vi har mange viktige og fremtidsrettede prosjekt, hvor fokuset er å sikre at elevene får god læring, og at vi tar i bruk de metodene som fungerer best. Eksempler er at vi har prøvd ulike vurderingsformer i matematikkfaget, vi har hatt karakterdemping i norskfaget, et tverrfaglig novelleprosjekt. Så på studiespesialisering så bidrar vi til å skape fremtidens skole. Og det var egentlig det jeg hadde å si om studiespesialisering. Vær så snill og still spørsmål hvis du har noen. Alle vi som har presentert i dag, vi sitter frem til klokka er 7, så det er bare å bruke chatten for å få svar på det du lurer på. Tusen takk for meg.